Ja, nå står jeg altså her i New Delhi på en utstilling om både Arktis og Antarktis. Og det få vet, det er at India er en stor nasjon når det gjelder polarforskning. India er sammen med Norge og driver forskning både på Sydpolen i Antarktis og i Arktis, ikke minst på Svalbard. Dette er jo et kjempeviktig samarbeid for, også for Norge. Vi er veldig glad for at inderne er med sine gode kunnskaper også om polarforskning sammen med oss. Og som det ble sagt på dette seminaret i dag, og som vi alle slutter oss til, som Gandhi sa i sin tid, at «you have to be the change you want in the world».